du, ja, hører du meg eller? Der er det i hvert fall lyd, men om det er lyd der inne, vet jeg ikke. Nå kanskje? Nei. Då prövar vi igen. Då är det lyd. Ja. Thank you.
det grej? Ja. Hör du mig?
Da er det kjekt å få ønske velkommen til konfirmasjonsgudstjeneste. Gratulerer med dagen til alle konfirmantene, fadderne og foreldrene. Flott at vi fikk såpass vær nå på en høstdag, så kunne det vært litt regnfulle hvis den var like den i går. Når de kommer inn med prosesjon, så reiser vi oss, og så blir vi stående på den første salmen. Og som dere ser, så er det nummer 1 i salmeboka. Og det er den eneste salmen som står 2 ganger i salmeboka. Dagens takkoffer, da går til kirkens nødhjelp. Og vi vet at nødhjelp, det trengs. Den kan gis enten med utkongen eller med VIPS. VIPS-nummeret står der ute, og da kommer det også til å komme opp på tavla. Og for den som husker godt, så er det 108403. La oss være stille for Herren. Kjære kyrkjelig, nåde være med dykk, og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Fint å se dere. Gratulerer med dagen. Hvordan er stemningen? Den var laber, ja. Vi har mye å feire i dag. Vi har konfirmanten å feire, og klokka 4 kan vi klemmes igjen.
Høres det ikke greit ut? Så vi nødt til å forholde oss til de koronareglene frem til klokka 4. Egentlig så skulle jeg ønske at vi bare kunne sagt at dere kan sitte overalt i alle benkene og til og med på prekestolen. Den bruker jeg sjelden. Men i dag er det konfirmantene som i fokus. Og det veldig kjekt at vi kan samles i kirka og ha konfirmasjon. Nå har dere ventet litt ekstra. Men jeg håper at vi skal få en god dag, og det tror jeg vi skal få. Og så vet dere at jeg har gode kontakter, så jeg har ordnet meg fint vær i dag. Håper jeg. Gjennom et konfirmantår så lærer konfirmantene en del om Bibelen, en del om Jesus og mange gode ting med seg videre i livet. Og vi håper at dere har fått med noe som dere kan bære med videre og bygge på. Noe har dere glemt. Sånn er det med oss alle. Men nå skal vi gjøre noe av det viktigste vi kan gjøre, det at vi skal vende oss til Gud og vi skal få be til ham. Hellige Gud, vi er samlet for ditt anlet, for å møte din kjærlek og din sanning. Send oss din ande, og gjør oss åpne for det som du vil gi oss. Latt året ditt slå rot i hjertet våre, så Kristus lever i oss, og vi blir ett i deg og tjener deg i alle ting. Amen. Latt oss bøye oss for Gud og sanne syndene våre. Gud, vær meg nådig. Jeg har syndet mot deg og sviktet min neste. Med tanker og ord, med det jeg har gjort og med det jeg har forsømt. Tilgi meg min synd for Jesu Kristi skyld. Skap i meg et rent hjerte og gi meg kraft til nytt liv ved din hellige ande. Amen. Det står skrevet i profeten Daniel: «Hør nå, vår Gud, din tjener be og roper om nåde. La ditt andlet lyse over den ødelagde helligdommen din, for din egen skyld, Herre. Min Gud, vend øret til og hør. Lat opp øynene dine og se ruinene våre og byen som ditt navn er nevnt over. For det er ikke i tillit til våre rettferdige gjerninger at vi ber våre rop om nåde framfor ditt anlet. Det er i tillit til de store miskunn. Herre, hør. Herre, tilgi. Herre, lytt og grip inn. Dryg ikke for din egen skyld, min Gud. For ditt navn er nevnt over byen din og folket ditt. Slik lyder Herrens ord.» Thank you.
Det står skrevet i Johannes 3. brev. Kjære deg, du må ikke etterligne det vonde, men det gode. Den som gjør det gode er av Gud. Den som gjør det vonde har ikke sett Gud. Slik lyder Herrens ord. Hvis du skriver evangeliet etter Matteus. Be, så skal det få. Leit, så skal det finne. Bank på, så skal det lates opp for dykk. For hver den som ber, han får. Og den som leiter, han finner. Og den som banker på, skal det lates opp for. Eller hvem av dykk gir sønnen sin en stein, når han bed om brød, eller en orm når han bed om en fisk. Når da det som er vondt vet å gi barna dykker gode gaver, hvor mye mer skal ikke da far dykker i himmelen gi gode gaver til den som bed? Alt det vil at andre skal gjøre mot dykk, skal det også gjøre mot deg. For det er dette lova og profetene sier. Slik lyder det hellige evangeliet. Da var vi endelig kommet til 25. september 2021 i Bømlo kirke. Vi måtte vente litt, litt forsinket, men vi har lagt et konfirmantår bak oss, og vi kanskje har glemt det litt fordi vi har tatt ferie innimellom, men vi har hatt et konfirmantår. Et år som jeg tenker ikke ble akkurat sånn som vi kunne tenkt oss, hverken som konfirmant eller på mange andre måter også. Men allikevel så har vi jo fått vore i lag her i kirka. Dere er så heldige at dere er en klasse, en kohort, så det heter, som har kunnet møtes nesten alle gangene her i kirkas undervisning. Og vi har jo vært i lag da, på ulike måter, med Gud. Med hverandre og med Gud. Vi har hatt undervisning om forskjellige tema, og det er kanskje det som på en måte har gått mest fast. Det kjedelige, som de sa for øvrig. Bare det kjedelige vi kunne gjennomføre. Og så har vi hatt en del gudstjenester som dere kunne vært med på. En del av dere måtte sitte hjemme på nett, for vi faktisk ikke har kunnet møtes, sånn som i dag.
Vi var på föredrag med Marco El-Safadi. Da fikk vi gjennomført med alle konfirmantene, så det var litt kjekt å treffe de andre på Bømlo. Og da fikk vi høre om vennskap, og litt om det som egentlig teksten i dag handler om. Hvordan er vi med andre? Hvordan lager vi gode vennskap, og hvordan er vi greie med andre? Og så fikk vi en mini-mini-konfirmantlærer en ettermiddag rett før sommeren. Da hadde vi med oss en kjendis der også, farmenpresten Thor. Så på en måte har vi fått gjort litt, selv om jeg tenker at korona har ødelagt mye for oss. Men litt har vi fått gjort, og jeg synes jo undervisningen også har vært kjekk da. Da synes jeg. Om vi har hatt et konfirmasjonsår i det planen eller ikke, så tenker jeg heldigvis så ikke denne dagen her liksom slutten. Nå har vi liksom eksamen, du skal svare for det du kan liksom, og har lært av meg, og så er det slutt. Heldigvis er det ikke sånn. For jeg tenker at konfirmasjonen er jo egentlig at Gud faktisk sier til deg at det som skjedde i din dåp, det gjelder fremdeles. Det gjelder fremdeles. Og det tar ikke slutt i dag. Det fortsetter faktisk livet ut. I dåpen så ga Gud deg et løfte at han er her for deg. Han ga seg av sine gaver, til deg av sine gaver, og han har gitt deg nåden. Og den gjelder fremdeles. Når du er her i dag også. Vi har jo vært gjennom litt forskjellige tekster fra Bibelen, når vi har hatt undervisning. Vi har bedt i lag hver eneste gang. Dere har fått kommet med bønnevne, vi har tent lys, vi har skrevet lapper med bønne. Og så begynte jeg å skrive da, at vi har lært trovedkjenninger. Men jeg tror ikke vi tar en test nå, for jeg vet ikke om vi har lært det, men vi har i hvert fall øvd på det. Jeg vet ikke om alle kan den. Og så har vi fått bedt bønner som vi fikk av Jesus, vår far, og vi har fått lov til å si velsignelsen i lag. Hatt en liten gudstjeneste hver gang vi har møtt. Og da har jo Gud møtt oss, og vi har fått møte Gud, og så er det jo da at det er opp til oss som vi egentlig vil ta imot eller ikke. Det er ingen som kan tvinge oss til. Og så trenger en ikke da, når dere skal frem her, være sikker på at, jo vet du hva, denne guden tror jeg på. Da jeg har lært om det tror jeg på. Da trenger en ikke være sikker på. Sånn er det ikke med konfirmasjonen. Det er Gud som sier at jeg er fremdeles, hvis du vil. Og da tenker kanskje jeg at konfirmasjonen er å gi troen, å gi kristentroen en rettferdig sjanse. Kan det være mulig dette her? Og kanskje noen faktisk vet at jo, dette tror jeg på. Da kan det være noen av dere også. I denne bibelteksten som ble lest i dag da, av Fridleif, den siste fra Matteus evangeliet, der var det liksom, nå skal jeg dele det litt opp med de tre første tingene. Be, så skal du få. Leit, så skal du finne. Og bank på, så skal det lates opp for dykk. Da var det vi les i starten, på den som Fridleif les. Og så tenker jeg, en enkel oppskrift. Be, da får du. Leit, da finner du. Bank på, så er det noen som åpner opp. Altså, da tenker jeg at Gud er i sånn automat. Putt på penger eller penger. Kanskje sånn tastkoden, for vi har jo ikke penger lenger. Tastkoden, og så får du ut det du vil. Livet blir akkurat sånn som du hadde tenkt. Drømmene blir oppfylt, uansett hva de er. Fotballproff, rik, hva det måtte være. De blir oppfylt. Alt går din vei resten av livet. Din vei resten av livet. Og så tror jeg at dere, selv om dere ikke er så gamle, vet at sånn er det ikke. Og så vet alle andre her inne at sånn er det ikke. Alt i livet blir absolutt ikke sånn som vi har tenkt. Du får faktisk ikke alltid det du ber om. Da rekner jeg ikke med dere får hjemme heller. Og vi får ikke akkurat det vi ber om hos Gud heller. Du finner kanskje ikke det du leter etter, eller kanskje du faktisk ikke vet hva du leter etter. Det også hender jo. Og så banker en kanskje på, og så føler en at ingen åpner opp. Det er ingen der som åpner opp. Og da, hva gjør en da liksom? Hva da? Da tenker jeg at det er kjempelett å bli frustrert. Og for meg som er kristen da, så er det ekstremt lett å bli frustrert på Gud. Hvorfor ble det sånn? Jeg har jo bedt, og jeg har letet, og jeg har banket på, og så ble det sånn allikevel. En kjenner rett og slett på at Gud ikke bryr seg. Og så forstår en ikke. Hvorfor ble det sånn? Og så vet jeg at i Bibelen så står det at Gud, han ønsker det beste for meg, og han ønsker det beste i meg. Altså at jeg er den beste versjonen av meg selv. Jeg greier med andre.
Og så kan jeg bli frustrert, for en opplever det ikke sånn alltid. I sommer, eller kanskje i vår også, men i hvert fall før vi tok ferie fra konfirmantåret, så satt jeg hjemme og hørte på litt musikk, og da hørte jeg på en artist som heter Lars Bremnes, og da tippet jeg, det ringer ikke en eneste bjelle hos konfirmantene, kanskje. Den gamle mannen, vet dere. Men jeg tippet det noen andre, litt voksnere her, så kjenner til det navnet, Lars Bremnes. Og den sången, den heter Bønn. Det som egentlig teksten i dag handler om. Og jeg tippet kanskje det han Lars Bremnes, artisten, som forteller om når han var bønn med mammen sin på kvelden før han la seg. Og be kveldsbønn. Og kanskje noen av, eller jeg vet, for det er noen konfirmanter som har fortalt at de er oppvokst med at enten en bestemor, eller en bestefar, eller foreldre, bar med dem på kvelden, i hvert fall når de var litt mindre. Og det er kanskje andre som sitter i kirken som er oppvokst med det, en eller annen fast kveldsbønn. Og så sier Lars Bremnes noe i dette refrenget når han mimrer tilbake til når han bar med sin mor. Så jeg synes det var veldig forklarende for meg på akkurat dette. Jeg får kanskje ikke alltid det jeg ønsker meg. Så sier Lars Bremnes, jeg husker, og nå oversetter jeg til bømla-dialekt, da tror jeg blir best, i stedet for jeg skal prøve meg på hans dialekt. Jeg kan huske at jeg ikke helt forstod. Er det jeg som ber nå, eller er det hun? Er det alltid noen der som hører på? Er det meningen at vi skal forstå? Jeg kan huske at jeg ikke helt forstod. Er det jeg som ber nå, eller er det hun? Hjemme så har jeg to gutter. Og de er oppvokst med at det er sånn tvangsbønn på kvelden. Det er ikke alltid de vil, men det er sånn tvang. Da må vi. Og da har vi en fast bønn som vi ber. Da har vi bredt i 13 år nå, for han eldste var pitteliten før han egentlig skjønte noe. Og jeg tvinger han enda. Han er ikke alltid like fornøyd. Og da ber vi. Kjære Gud til handa mi, slipp hun aldri ut av de. Hjelp meg på min vei hver dag. Gjør meg trygg og god og glad. Amen. Og denne har jeg funnet en plass, og så tror jeg vi har klusset til slutten. Han er ikke helt sånn som han skal være. Men en kveld, for tror det er cirka 3 år siden, da var han eldste, når man rekner, vet du, 10. Og så han yngste, han var da 8. Jeg husker ikke hvor gamle de er, vet du. Og da kommer det for han eldste gutten min, jeg, liksom, ja, da hadde sagt godnatt og sånn, og så skulle vi be. Så sier han at dette her synes ikke jeg er vits, fordi vi får jo ikke svar. Så dette synes han egentlig vi bare kunne slutte med. Og så er det minste gutten min, da, de er ikke alltid like høflige med hverandre, de ser to, så han sa fra naborommet, da, for dette fikk han med seg, at det er skjerp deg, det er han i alle fall ikke skada, var hans liksom, respons på det. Og så når jeg da leser denne teksten, eller hører Lars Bremnes sin sang, er det meningen at vi skal forstå, er det noen som hører, spør Lars Bremnes. Og så sier jeg på en måte, han er gutten min, er det vits, trenger jeg be til Gud? Og så svarer han andre, det kan i hvert fall ikke skada. Så kjenner jeg meg ganske godt igjen. Selv om jeg faktisk har jobbet som kirkelydspedagog, og har utdanning i dette, og kan det, så kan jeg kjenne meg igjen. Jeg forstår jo absolutt ikke alt, langt ifra. Men for meg så er det da tro handler om. Jeg satser på noe som jeg tror kan være sant. Jo, jeg kunne kommet med noen gode bevis, det har vi hatt om også i konfirmantåret. Vi har snakket om Jesus har levt, vi har snakket om rettssystemet på Jesus i tid, og så videre når han ble dømt til døden. Så mye kan vi bevise. Men at Jesus stod opp fra de døde, sier jeg, vet du hva, der har jeg faktisk ingen bevis, jeg. Det har jeg sagt til konfirmantene. Men for meg så handler tro om det. Jeg satser rett og slett på at det jeg tror på, det kan være sant. Selv om jeg ikke forstår. Og da kommer jeg tilbake til den. Jeg gir tro en rettferdig sjanse, faktisk uten å forstå og skjønne alt. For da tror jeg ikke jeg kan. Jeg er i hvert fall ikke i stand til det. Jesus ga oss altså bønn også, og den ber han oss bruke. Ikke bare når det er store, vanskelige ting, eller veldig kjekke ting som vi kan takke for, men faktisk hver eneste dag. Små, store ting. Og så sier Jesus, leit. Leit, så skal du finne. Og som jeg sa i sted, det er ikke alltid vi vet hva vi leter etter en gang. Og jeg tror faktisk noen leter kjempelenge, og så finner de et sånt lite spor av Gud etter å lete lenge. Det er igjen litt ulike. Men jeg tror det siste der, uansett hva tid jeg liksom banker på hos Gud, så åpner han opp. Da gjorde han i dåpen, og da gjør han i dag i konfirmasjonen. Han åpner opp, uansett.
Helt i slutten av bibelteksten som vi fikk høre fra Matteus evangeliet, så får vi en oppfordring av Jesus. Og nå jobber jeg som lærer, og denne her den henger faktisk alltid i klasserommet, selv om det fra Bibelen, for denne finner vi faktisk i veldig mange religioner. Og da kaller vi kanskje den gyllene regel, altså, alt det vil at andre skal gjøre mot dykk, skal det jo gjøre mot deg, for det dette lover profetene sier. Alt da du vil, hvis jeg skriver det litt sånn om, sånn som det henger i klasserommet, så jeg er, alt da du vil at andre skal gjøre mot deg, da skal du gjøre mot deg. Og så er det jo sånn at dere har jo en forhåpentligvis lang vei framforbi dere i livet, hver og en av konfirmantene, og dere andre som sitter her også. Og da håper jeg at dere har lyst å gå på den veien sammen med Jesus, og så håper jeg at du også møter alle folk du treffer, alle dine medmennesker på skole, når du skal ut i jobb, om du er på fotball, hvor det måtte være, at du møter dem med kjærlighet. Og da tenker jeg, veldig lett når jeg liker folk, veldig vanskelig når jeg ikke liker folk. For sånn er det. Vi liker ikke alle vi treffer på. Vi er ulike, og noen tenker vi bare, ja, men håpløst tilfelle, kan jo jeg også tenke. Men uansett så har Jesus sagt, møt dem med kjærlighet. Men så er det noe med da, til tross gode mål for liksom veien i livet, og nå skal jeg prøve på dette her, så kan det jo hende at du trår feil, og at du blir litt skuffet over deg selv, for dette fikk jeg ikke til. Eller kan hende, jeg tror jeg sier helt sikkert, så kommer du til å trå feil. Jeg gjør i hvert fall da. Og så vet vi også at livet kan være komplisert. Det kan være vanskelig å ta de rette og galne valgene, spesielt hvis vi treffer på de personene vi ikke liker så godt. Men å huske på det der, at uansett hvordan jeg, når jeg møter folk, så skal jeg møte dem med kjærlighet. På en god måte. Hvordan vil jeg blitt møtt? Sånn møter jeg deg. Og så er det da, når vi da trør feil, for da gjør vi om, så er det da at hos Jesus så får vi tilgivelse. Vi får omsorg, selv om vi har gjort feil, og vi får nåde. For Jesus han lover å være med gjennom livet, og da løftet gjelder hver eneste dag. Og så gjentar jeg, ikke la denne konfirmasjonen bli et sånn punkt om, nå var jeg ferdig, og liksom ferdig, eller en slutt på året som var, men tenk heller at nå fortsetter det faktisk. Nå fortsetter det. Og så håper jeg at du ønsker å ha et liv som Guds barn, for det er da vi får lov til å være, det er da han inviterer oss til, men så håper jeg også at du får et liv der du er Jesu disippel. Og da tenker jeg akkurat på dette. Møt alle du treffer på din vei med å tenke at du vil deres beste. Gratulerer med dagen. Så håper jeg dere får en fin feiring. Og så sa jeg ute at klokka 4, da må dere gjøre sånn klemmefest kanskje, hvis det er lov da, er det ikke det? Nå? Hadde vi vært her klokka 4 i dag, vet du, så kunne vi fulgt opp. Men dere, veldig gratulerer med dagen. Nyt å være midtpunkt. Det er ikke hver dag da, rekner jeg med. I hvert fall for de som liker å være midtpunkt, så kan de nytte av det. De andre kan glede seg til det over. Og så håper jeg ser dere igjen. Nå er jeg ferdig i denne jobben, men plutselig dukker jeg opp, vet du, og helser på dere. Og gratulerer med dagen til alle i familie og vennene til konfirmantene. Thank you.
Kjære konfirmanter, er dåpen frelste Gud oss ut ur mørkets makt og ga oss rett til å være barn av Josef. Vi vårt kalla til å følge Kristus og leve livet vårt i samfunn med ham. Lat oss derfor vedkjenne oss for saken og trua som lydde ved vår dåp, og vi reiser oss. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, denne mektige, som skapte himmel og jord. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne son, vår Herre, som ble avlavet den heilige ande, født av Maria Møy, pint under Pontus Pilatus, var krossfest, døde og var graven. For ned til dødsriket, stod opp fra de døde tredje dagen, for opp til himmelen, sit ved høyre handa åt Gud, den allmektige Fader, skal komme at derifra og døme levande og døde. Jeg tror på den heilige ande, ei heilag allmenn kyrkje, et samfunn av det heilige, forlating for syndene, oppstå av lekamen og evig liv. Amen. Lat oss be for konfirmantene våre. Gud, du som en gang skapte lyset og stadig fornya livet med all livsens rikdom. Takk for at du har skapt oss i ditt bilde og gjeve oss alt i livet. Lat oss få sjå meir av hvem du er, så vi kan veksa i tru, håp og kjærleik. Vi ber i dag for konfirmantene våre. Velsign framtida deira. Lat konfirmantene finna glede og styrke i fellesskapet. Gud, vi ber. Gud, du som ser oss og kjenner oss som vi er, takk for at du tek imot oss med all vår lengsel og bekymring. Takk for at du hører når vi ber til deg, både når vi kviskrer og når vi roper. Gud, vi ber. Trufaste Gud, sjå til alle som står konfirmantene nær. Familie og venner, fadrar og kyrkjely. Lat vår kyrkjely være en heim der de kan finne kvile og ny kraft. Hjelp oss å bygge gode fellesskap, så vi kan leve saman i kjærleik. Gud, vi ber. Lat oss saman be den bøna Jesus har lært oss. Vår far i himmelen, lat namnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skuld, slik vi også tilgjev våre skuldnere. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og ære i all evig. Amen. Thank you.
Kjære konfirmanter, til den kristne trua du døypte, i den kristne trua du opplærte. Kom nå fram til Herrens altar, så vi kan be for hver enskild av dykk i Jesu navn. Amen. Da kan dere to første komme frem, sånn som vi har avtalt. Trufaste Gud, vi ber deg for Anton Eidesvik. Gi han styrke til å møte utfordringene i livet. Hold han fast i trua på Jesus Kristus. Amen. Nådige trufaste Gud, vi ber deg for Charlotte Barane. Styrk henne ved din hellige ande til et liv i tru og tjeneste. Amen. Fred være med dere. Gode Gud, vi ber deg for Noah Eidesvik. Vare han fra alt vondt og være hans vakter og hjelper i dag og alle dager. Amen. Allmektige Gud, vi ber deg for Line Eidesvik. Låt henne alltid se at Jesus vegen, sanningen og livet. Amen. Fred være med dere. All nådes Gud, vi ber deg for Simon Eidesvik. Du som har begynt den gode gjerningen i han, fullfør den helt til Jesu Kristi dag. Amen. All nådes Gud, vi ber deg for Mattea Kolbjørnsen. Du som har begynt den gode gjerningen i henne, fullfør den helt til Jesu Kristi dag. Amen. Fred være med dere. Trufaste Gud, vi ber deg for Oliver Tufteland. Signa framtiden hans, så han kan vekse i tro og tillit til deg. Amen. Herre, treenige Gud, vi ber deg for Ingeborg Lodden. Vær nær henne med din nåde, og styrk henne i trua, vona og kjærleken. Amen. Fred være med dere.
Evige Gud, vi ber deg for Alexander Vestvik. Vær med han gjennom livet, og hold han fast i din fred. Amen. Himmelske far, vi ber deg for Lotte Lønning. Omgiv henne med din signing til et liv med fremtid og von. Amen. Fred være med dere. Barmhjertige Gud, skaper av Herre, vi ber deg for Vakare Sakarev vi Koti. Låt henne forvandre i ditt lys og leve sitt liv omgiven av din kjærlek. Amen. Evige, uforandrelige Gud, vi ber deg for Heidi Amalie Mele. Låt henne få kjenne din nærleik og alltid følge den vegen som fører til frelse. Amen. Fred være med dere. Miskunnsamme Gud, vi ber deg for Anna Nilsen. Du har kallet henne til å leve i fellesskap med deg. Vis henne din kjærlek og den vona som hun eier i deg. Amen. Livsens Gud, vi ber deg for Tonje Vegstad Lønning. Hjelp henne til å leve til din ære, og til glede og velsigning for andre. Amen. Fred være med dere. Kjære konfirmanter, Kristus har kallet oss til å leve i tro på hans oppståelse og være hans vitne i verden. Bli værende i hans kjærlighet og i fellesskapet med alle som tror på han. Kristus har gjevet oss til hverandre. Han er nær oss i ordet og bønene, dåpen og nattverden. Låt oss alltid be for hverandre, og sammen med Kristus gå framtiden i møte. Amen.
Der fikk en rose fra sokkenrådet, fra menigheten. Et symbol som visner etter hvert. Men Jesus, han vil alltid være til stede for dere. Kall på han, be han om hjelp, be han følge deg. Og nå kan vi reise oss, og så kan vi ta imot velsigningen. Herren velsigne deg og være deg. Herren late sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg sin fred. Da kommer vi snart til å gå ut for full musikk.